Så det jo sånn at selv om nå har vi fastsatt en dato litt fram i tid, men vi vet jo at for å få til dette, både på vår side og på næringslivets side, så er det behov for noen justeringer, så det gjenstår ennå litt arbeid. Og det høringssvarene viser er at det er behov for noen lettelser og justeringer i forhold til det som opprinnelig ble foreslått. Jan-Erik viste tidligere en del av de utfordringene som har dukket opp, og blant dem så har vi plukket ut tre hovedutfordringer som vi vet vi må løse på en eller annen måte sammen med næringslivet. Den første utfordringen går på det, at det kan være krevende å få alle nødvendige deklarasjonsopplysninger på plass før transportmiddelet kommer til grensen. Vi vet at når vi fjerner direktekjøringsordningen, så må det leveres veldig mye mer opplysninger på et tidligere tidspunkt enn i dag, og det gjør at tidsvinduet for næringslivet til å sammenstille og levere opplysningene til oss blir kortere. Og med bakgrunn av det så har næringslivet etterspurt noen lettelser som gjør at man kan løse dette på en smidig måte i unntakstilfeller. Den andre hovedutfordringen som henger litt sammen med dette, at det er vanskelig å få tak i alle nødvendige opplysninger på kort tid. Der har næringslivet påpekt en utfordring med at, men hva skjer da hvis lastebilen kommer til grensa, opplysningene mangler, må transportmiddelet bli stående der og vente? Dette har vi ikke tid til, dette går ikke. Og derfor er det viktig at tolletaten kan tilby unntaksordninger, rene nødventiler, som sikrer vareflyten, og sånn at vi unngår opphopning av transportmidler på grensetollstedene, eller får situasjoner der fartøy og luftfartøy ikke får losset. Den siste hovedutfordringen som næringslivet påpeker i høringsrunden, er at det er usikkerhet om hvordan digital og oppfyllelse av meldeopplysningsplikten skal fungere på andre transportmåter enn motorvogn. Høringsrunde 2 gir en ganske omfattende beskrivelse for motorvogn, men er ikke så detaljert på de andre transportmåtene. Og alle disse hovedutfordringene, de erkjenner vi fullt ut, og vi jobber på høygir for å finne gode løsninger på dette. Vi arbeider med tre hovedtiltak som jeg skal si litt mer om. Det er for det første en ordning med midlertidig lager med reduserte opplysningskrav i deklarasjonen. Det er etablering av noen unntaksordninger og rene nødventiler. Og det er også et tiltak som går ut på å fastsette datakrav for alle transportmåter i meldeopplysningssystemet, og i forlengelsen av det også ferdigstille systemløsningene og tilgjengeliggjøre dem for næringslivet for implementering og testing. Hovedtiltakene de vil bli sendt på offentlig høring i februar 2024, så det er ganske nært forestående en ny høringsrunde, som Jan-Erik også nevnte.